Her da, for i 98 var Turboneger i ferd med å virkelig lette norske bandet Turboneger. Men rett før raketten liksom bare tok av fra bakken, så krasjet hele greia, alt tok fyr, og bandet ble oppløst. Men fanskaren fortsatte å vokse, og det er enormt mye mennesker som ser på konserten med Turboneger i morgen som festivalens totale klimaks da. Og vi har møtt Happy Tom og Euroboy før festivalen. Turboneger er jo de facto det største norske bandet i utlandet. Og det blir liksom aldri nevnt da, det irriterer meg liksom. Jeg er liksom konkurransefyr, så jeg synes godt det kunne blitt nevnt liksom én gang. Det ble veldig bra helt på slutten. Altså fra med innspillingen av Apocalypse Dudes og de turnéene vi gjorde etterpå, de var veldig bra. Ja. Og da begynte ting å rulle av seg selv, og så ble det oppløst da. Og i etterkant så har det bare vokst seg større og større. Det har alltid vært noe litt destruktivt over bandet, synes jeg. Hvis du ser på liksom tematikken i låten, da. Sånn, Are You Ready For Some Darkness, eller Self-Destruct All Bust, Apocalypse Dudes. Det er liksom ønske om å ødelegge ting du selv har vært med på å bygge opp, da. Men, det er egentlig på en måte black metal, bare med kul vokal. Turboneger har solgt veldig mye uten å selge på en måte, uten at det har vært noe effort. Vi har ikke gjort noe press eller, altså vanligvis når band gir platen, så gjør de masse intervjuer og så turnerer og sånn. Det har vi sluppet på en måte da. Det har bare solgt veldig, veldig, veldig mye av seg selv. Og det har ikke vært noe promobudsjett, for vi hadde jo aldri sånne ting i det hele tatt da. Det er veldig vanlig nå at band, selv ganske middelmålige band, får store promobudsjetter da. Og så skal de liksom promotere, og det er derfor de spiller live og sånn. Det slipper jo vi nå da, vi spiller jo nå bare for det første selvsagt, fordi at det er veldig gøy. For det andre, fordi vi får veldig mye penger for det. Å spille på Korten. Det er en festival vi har både spilt og vært på nesten hvert år. Det eneste jeg er litt skeptisk, eller når man spiller i Norge, når vi har spilt i Norge, så er det sånn publikum stirrer så veldig. Altså andre steder så tar de av og får rockershop, og det er liksom ute av kontroll foran scenen, mens i Norge er det veldig mye sånn trill rundt øynene og styringen, så virker det som at enten blir de helt blåst bort av det som skjer på scenen, eller så driver de og noterer seg ned liksom hvordan det skal gjøres da. Altså jeg håper ikke at det blir så mye sånn liksom gå og se på det som et fenomen da. Håper folk har litt løs jakke. Litt løs i snippen? Ja. Og løsne litt på det der hersens bibelbelte. De er kjent for å gi alt på scenen.